Ja, da har vi ønsket, da kan vi igjen ønske hjertelig velkommen til Jokersystemet og Vinnerbongen. Vi står klare med lørdagens V75-omgang som skal gå i Trøndelag, nemlig var i Orkla Arena. Espen, akkurat nå i dag i Aalborg. Jeg sitter i Tønsberg, skal snart på Bjerke. Espen skal snart på Trave i Aalborg. Men tipsene til var i Orkla Arena, Espen, de har du full kontroll på. Jeg får i hvert fall håpe det. Det er jo en ny spennende V75-omgang i morgen, og vi har jo sett det da. De siste omgangene i Trondheim så har det jo vært veldig gode utbetalinger, og å være i Orkla er jo en bane som virkelig har skapt mye overraskelser i lang, lang tid. Så det er en bane som byr på utfordringer. Det er et langt oppløp, og nei, det er veldig interessant når V75-sirkuset tar turen til Trøndelag. Der pleier det som regel å gi bra betalt, og jeg ser ikke borti for at det kan gi fin betaling også denne lørdagen. For vi har jo sett det tidligere at det har vært ganske tunge favoritter som har gått av dundas, og det er jo akkurat der nøkkelen kan ligge, gardere i de rette løpene. Vi får nå se hva du kommer fram til. Vi skal begynne med 6 Alma Prins i den første avdelingen. Alma Prins som har vært veldig god for Jomar Blekkan. Er det slik at han går en liten klasse ned selv om han stiller fra et 20 meters handicap? Han står i hvert fall veldig, veldig fint inne i proposisjonen her, og det er jo den beste hesten, det er det ingen tvil om. Han har vært fin i de to siste løpene, og det er jo en hest Jomar Blekkan holder høyt, så jeg synes det er en helt riktig favoritt i V75-1. Jeg synes det er en klar utgangshest. 73% ligger plassert på Alma Prins i øyeblikk. Han er veldig stor favoritt, så jeg vil ha noen småkroner på de tre som står nærmest på rangeringen. 7 Pavesokken, 3 Staseldi og 1 Stormfaks. Stormfaks slo jo nevnte Alma Prins på målfoto nest sist de møttes, og kan gjøre det igjen. Det som på en måte taler til Alma Prins sin fordel er at det er et lite felt, og det er få hester å runde. Når det gjelder 7 Pavesokken, så synes jeg den var positiv toer bak Brennodin sist. Og så har vi Staseldi, som har hevdet seg mot veldig tøff motstand og gjort gode innsatser i lang tid. Og på speed så er Staseldi skummel. Vi har jo sett at hun har voldsomme fartsressurser i kroppen, og skulle Vattum få spare speeden sin til det lange oppløpet, så kan hun overraske i V75-1, men vi legger mest penger på Alma Prins, det synes jeg er naturlig. Men skulle hun da ha en dårlig dag å tape, så kan det også være gagna for de tre som jeg har nevnt nå bak favoritten. Skal vi gå til den andre avdelingen i V75? Jeg vet ikke hvor mye greie du har på musikk, Espen, men Manic Monday, er det en kjent titel på en låt? Ja, jeg har hørt den sangen tidligere, ja. Det har jeg. Og det var Bangles som faktisk hadde den. Er det slik at vi kan spille Bangles og Manic Monday etter lørdagens batalje? Ser ikke bort ifra det. Jeg synes Bangles har vist flott form, og dette har vært et lykkeskjøp. Det av Vegard Volden har startet 4 ganger i hans regi og hatt en fjerdeplass som dårligste resultat. Det kom sist, hvor det var Nelson Beatem som vant, men hesten var veldig fin i seiersløpet på Østersund nest sist, hvor det var Tengsareid som kjørte. Nå står han innbydende til på strek, første spor. Han vil nok prøve å lede dette løpet hele veien godeste Tengsareid. Borups Valmo, interessant motstander, kommer fra Poma Hovn i sin stall, kommer ut skoløs og med amerikanervogn. Helt optimal balanse. Hesten har vært ute i knalltøffe V75-selskap i Sverige, og det er jo helt klart at dette er en hest som hevder seg også i norsk V75-sammenheng. Jeg synes også 14 Panama Rags, 11 Princess Street, 3 One for the Money og 13 Jasmin BR er de som kan vinne bak de to forannemte. Men jeg spiller mest penger på 1-4, og så tar jeg med Princess Street, Panama Rags, One for the Money og Jasmin BR bak som 3 poengere. Men jeg synes 1 og 4 skiller seg litt ut i V75-2. To hester som skiller seg også litt ut i mine øyne da, i den tredje avdelingen, det er 2 Hassel og 1 Lagafanten. Jeg er spent på hva du mener om det. Ja, jeg tror nummer 2 Hasselodd vinner løpet feilfritt, men så er det dette da, om han går feilfritt eller ikke. Gjør han det, så tror jeg Hasselodd har en topp vinnersjanse i V75-3. Han kan være litt uggen fra start, men med 4 hester på startvolten så tror jeg det går fint. Jeg synes han gjorde et godt løp i derbykvalifiseringen nest sist, fulgte opp med seier på Bjerke sist mot
Askefaks og Co, men inntrykket var strålende. Det er min favoritt. Lakafanten er nestfavoritten min. Han kvalet inn til svensk derby, fullførte anstendig til sjetteplass i finalen, klarte ikke å kvalifisere seg til det norske derby, men ble sittende fast i sitt kvalifiseringsløp. Volden har hesten i flott form. Jeg drar opp Vestpol Kaiser. Dette er en kjempegod hest som kan mye de gangene går feilfritt. Det løpet som han gjorde tredje sist på Vare i Orkla var rett og slett helt rått. Galopperte da to ganger underveis, men vant allikevel på en 26-tid, så det var strålende. Skjeiemak synes jeg også er interessant. Blekka han opp på nummer 14, Stolt Elmar. Det kan også gi en viss effekt, så de tre hestene bak 2 og 1 synes jeg er spennende om man velger å syne de to foran nevnte Ola. Bra. Vi skal gå til V75. 4 nummer 2, Mammy Survivor, har jo vært god. Har jo slitt da med dette rådyrgreiene som man har snakket om, og disse skadene som er snart har kommet veldig godt tilbake. Nå skal Mammy Survivor ut mot nummer 3, Synjo Conductor, som imponerte i siste starten. Veldig fint inntrykk av Synjo Conductor sist, og her har Kolnes en hest som kan hente gode penger i klassen. Altså, han har 103 000 på konto, og jeg tror at det er en hest som kan fortsette å sanke bra med penger i den klassen han befinner seg i nå. Men Mammy Survivor, høytomt, har hatt et godt tak på hesten. Jeg tror baneprofilen på Vare i Orkla er en fordel for Mammy Survivor. Det er lange langsider, og det tror jeg er til hans fordel, og ikke minst det lange oppløpet. Så 2-3, det er forhåndsfavorittene mine. Jeg har lyst til å advare litt for nummer 1, Give Me 5. Tar også den inn i A-puljen. Erlend Rennesvik skal kuske for Oskar Berglund, en dyktig svenske. Det er amerikanervogn, det er skoløs rundt om. Innsatsen sist bak Emperor Godiva var bra. Hesten har fordel av distansen i og med at den er mer sterk enn speedy. Så de tre hestene velger jeg å plassere øverst. Og jeg tar også med helt fram til Kaiser BR. Det er de hestene som kan vinne V75-4, men jeg velger å spille 3-1 poenger her, 2-3 og 1. Resten får 3 poeng i løpet, for jeg synes det skiller litt grann på de tre nevnte og de fem andre jeg har på systemet, så her fordeler vi innsatsene litt sånn som jeg forklarte nettopp. V75-5 da, åpent, sier mange spillere. Bjørn Steinseth, førstefiolin med 4 Sander, kan det holde, eller må man som mange spillere er inne på å bruke mange hester i femte avdeling? Her velger jeg å ta på alle hestene, Ola. Jeg synes dette løpet her er veldig åpent. Her tror jeg det kan skrelle. Hesten jeg har litt følelse for i løpet er nummer 6, Frøyujerken. Denne hesten har jeg fulgt med en lang periode. Jeg synes han var veldig god i løpet på Klosterskogen sist, hvor bare Mattis vant foran Komnesloma. Har gjort gode innsatser egentlig hele veien, men det løpet som imponerte meg mest av Frøyujerken, da kommenterte du, det var på Biri, hvor han dro unna i et voldsomt tempo i front og ble akkurat tatt igjen av Helminskott, som Hallenstvedt og Borg har i sin varetekt, og det var jo en hest som radet opp med seier en god periode her på Østlandet. Så Frøyujerken, om den holder seg i trav, så tror jeg det kan være en spennende hest å se opp for i V75-5. Distansen tror jeg er en fordel. Ødegård er en dyktig trener. Kommer han seg foran, så kan den lede dette løpet hele veien. Men bak den, så synes jeg løpet er videåpent. Spennende, Frøyjerken. Vi skal til sjette avdeling. Det er et langløp. Lars Anmar Kolle, han har gått ut og bankertippet seg selv med 6 Allegrito. Stikker han haka for mye frem, eller deler du hans idé? Jeg har også veldig god tro på Allegrito, og det blir min banker denne lørdagen. Jeg synes hesten var utrolig god første gang ut på Årjeng sist. Han kjørte med voldsomme ambisjoner da Lars Anmar Kolle sendte frem, fikk overta føringen etter en tøff innledning. Og man ikke mangler av løp der. Det var rett og slett et kjempefint inntrykk på Allegrito. Dette er jo en hest som var derbyfavoritt i fjor. Og nei, dette er en kjempegod hest som jeg tror har mye å hente i grunnlagsløpene framover. Så nei, den hesten den prøver vi å spille banker. Jeg er fullt klar over at han møter gode hester her i form av Limerence og Jonathan Starr. Men denne gangen her så tror jeg at Kolle sitter tidlig i tet.
og fra den posisjonen så tror jeg den leder dette løpet hele veien. Hvis man velger å spekulere litt imot, så er det først og fremst Jonathan Starr og Limerence som har gjort gode løp, men se også litt opp for nummer 4 Ståle, som nærmer seg toppformen igjen. Ble Thor bak Excalibur sett sist på Jarlsberg. Formen er i anmarsj. Skulle på Mahoney ta imot Lars Anvar Kolle med Allegrito, så blir det sjansartet. Men jeg tror på Mahoney er interessert i ryggen på Allegrito, og da tror jeg Kolle vinner ved 75-6. Apropos Paul Mahoney, som har utviklet seg, slik jeg ser det, voldsomt som trener, hatt sterke resultater dette året, Espen. Nå skal han starte med 5 Mil Mighty i den siste avdelingen, og det er jo en hest med høy klasse. Ja, det er en vanvittig flott hest, og som du er inne på, Ola, så har Paul Mahoney, han har utviklet seg mye som trener. Jeg synes hestene hans har gått kjempebra, og de har vist at de duger i tøft V75-sammenheng. Og hvis vi snakker om Mil Mighty, da, så var jo denne hesten her ute i steiløpet under Hugo Åbergsdagen, og godeste Paul Mahoney, han kjørte seg til tet, han valgte å holde et jevnt, tøft tempo underveis, og han lekte med voldsomt gode konkurrenter i det løpet, og det er bare å gå inn og se reprisen for dere som har mulighet til det. Se på innsatsen til Mil Mighty. Det var voldsomt imponerende, så nei, det er en kjempegod god mulighet, og når han velger å ta den lange turen til Varig Orkla Arena, så er det med kjempestore ambisjoner. Jeg tror han kjører seg tidlig til tet i dette løpet her, og skulle han komme seg foran uten at det koster alt for mye krefter, så tror jeg at det er en veldig, veldig god vinnersjanse for Mil Mighty i dette løpet her, og jeg velger å plasserer mest av mine V75-kroner på Mil Mighty, og har veldig god tro på at den har best muligheter til å vinne V75-finalen. Er det noen som man skal merke seg om man garderer Mil Mighty? Vi har jo Freedom som har et høyt toppnivå, vi har Klerken som har vært god og som stiller 20 meter foran. Er det godt nok? Og så har vi Garth Vader fra lengste tillegg som også er veldig god. Ja, det er som du er inne på da, Ola, at jeg vil nok si at Freedom er den hesten som stiller nærmest. Og så har vi jo Garth Vader som vant Nils Arne Eggen løpet tidligere i år. Lexi BR er en hest som nå gjør debut for ny trener. En bra hest. Klerken skuffet sist i et vanlig grunnlagsløp. Det er vel først og fremst de hestene som jeg ser med sjanse bak Mil Mighty. Klar 1 poeng i Mil Mighty, 2 poeng på Garth Vader og Freedom, og 3 poeng på Klerken og Lexi BR som står på strek. Jeg har veldig vondt for å se om det kommer noe annet. Det kan være nummer 11, 9 Points Lover, da, som kom tilbake etter lang pause med Eileen Berg Almås, vant direkte, gjort 2 anstendige innsatser etter det, kan være forbedret. Og den hesten står jo i et fint springspor på tillegg, og skulle Dag Sveinung Dalen treffe starten her, så kan han sitte fint på det direkte. Så det må være en av de 3 da, hvis det skulle smelle ordentlig. Men tar man løpet sist, og motstanden Mil Mighty møtte på Jegersro, så skal det være mer galoppen imot altså, for Mil Mighty sin del. Men jeg er fullt klar over at Freedom var klar favoritt sist i løpet KG Bertmarks når VM-en kjørte den på Jegersro der, møtte gode hester, men jeg mener at det var klart mye tøffere motstand for Mil Mighty i dette steiløpet enn det han møter nå på lørdag. Mm-hmm. Hvordan skal vi sette opp dette systemet denne gangen? Sverger du til utganger denne gangen? Har du utganger som du mener bør kunne ha en fair sjans til å forsvare det? Nei, altså denne gangen her, Ola, så tror jeg vi tar og ranker det litt på poenget opp mot start i morgen. Nå har vi jo nevnt det. Vi har Alma Prins som en klar 1 poenger i første, 2 poeng på Pavesokken og Staselde og 3 på Stormfax. Vi har 1 poeng på Bengals og Borups Valmo i andre, 3 poeng på de resterende, 1 poeng på Hassel og Lakkafanten, 3 poeng på de bak. Så har vi Mammoth, Survivor, Senior Conductor og Give Me 5 som får 1 poeng, 3 poeng på de øvrige. Frøyegjerkenløpet, det synes jeg er det mest åpne, så her må jeg fundere litt til inn mot start, men jeg føler at hesten til Ødegård skal ha 1 poeng i det løpet, i og med at det er kun 13% som ligger på den.
Og så har vi da skille i bånd da. Ett poeng på Mill Mighty som står på 37%, to poeng på Freedom og Gart Vader, og tre poeng på de resterende. Vi skal jo ha dette spillet her ned til 8300 kroner. Nå er det markert på 34560. Det skal vi klare før spillstopp i morgen. Men jeg liker å følge Riksoto direkte. Dette er mine forhåndstanker. Jeg føler at vi har god tid på oss til å jonglere litt grann på kryssen. Og det kan jo også hende at det dukker opp interessante ting fra arena som gjør at vi også flytter på hester som nå står utenfor de vi har markert i gult på systemet. Så vi kommer til å følge med på sendingen i morgen og få med oss alt av siste info før dette systemet leveres. Ja, og du som ser på kan altså da følge og kjøpe dette systemet på Andelstorget, merket med fredagsbongen, og det er også andre muligheter til å kunne være med på jokersystemet, vinnerbongen da på Andelstorget. Allegrito, Espens alenestrek lørdag. Espen, du er i Aalborg. Du har Gary Lamarck til start fredag og ettermiddag, og Grombas Kini på lørdag. Det er en fin helg for deg i Norges venneby i Aalborg. Ja, nei, det er alltid spennende når det er hester som skal starte, men man vet ikke om det blir en bra helg før løpet er kjørt, selvfølgelig. Jeg er mest spent på hesten som starter i dag. Gary Lamarck, som ikke har startet på et snaut år. Det er jo alltid interessant når disse hestene kommer tilbake i banen, og det er jo en hest som vi har kjøpt inn i håp om at det skal være en bra hest i grunnlaget. Nå har han fått trent en periode her og kommet inn i systemet og kjørt litt i sanda, og han virker bra, så det skal bli veldig spennende å se hesten gjøre debut i dag i lunsjen. Og så har vi jo Grunbas i morgen, da han har jo gjort gode løp stort sett hver eneste gang. Så spor 8 igjen, når han vel hatt det 5 ganger i løpet av de 8 siste startene, så han er vant med å stå ytterst på vingen, så vi får håpe at han løser det denne gangen her også. Skal vi da ta litt til slutt, bare noen ord om USA-reisen. Det ble galopp. Det gjorde det for Getta Wish, dessverre. Hva gikk han glipp av, og hvor fin tur var det dere hadde i eierkretsen? Ja, vi hadde en kjempefin tur. Opplevelsesmessig så var det 6 på terningen. Vi var og besøkte flere trenere der borte. Vi var og besøkte et stutteri med Muscle Hill, Ecuride, Tactical Landing, Wallner. Det var en kjempeopplevelse å møte de toppindividene der. Og så var vi jo da de siste 4 dagene i New York, Manhattan. Det var jo også en kjempeopplevelse, en fantastisk by med mye aktivitet hele døgnet igjennom. Når det kommer til løpet, så var det veldig kjedelig, for han reiste fint, og han tok seg godt til rette i USA, Getta Wish. Han fikk bra med mat, næring, han hadde reist veldig, veldig fint, og løpsmessig så ble jo alt egentlig en kjempenedtur. Vi trodde jo at Detonas skulle holde bedre enn det han gjorde, men nå ble det en bremsekloss i stedet for at det skulle være en fin rygg. Og sett i bakspeilet så skulle nok Bo ha dratt ut i tredje spor først når det var runden igjen til mål. Og hadde han gjort det, så hadde han nok vært nummer 2 eller 3 bak Vivid Vaisas. Nå ble det galopp i siste svingen som helpikk. Men det vi må ta med oss er i hvert fall at vi har en hest som er god nok til å være med i topp eliteklasse, og hesten han pustet omtrent ikke når han kom ned etterpå, så det er en hest vi har store ambisjoner med fremover. Han er 5 år gammel og viser at han kan spise shisha med RB de aller beste i verden, og det er vel det vi tar med oss, at vi kan panke i bord og skryte av at vi har en kjempehest som vi håper å kunne følge i flere år fremover. Dette er en hest man drømmer om å eie. Det er en voldsom motor i hesten, og det tror jeg vi kommer til å se mye av neste år. Definitivt. Vi håper han får en voldsom neste sesong også. Er sluttstreken satt for sesongen i år, eller blir det å starte på litt utover for Getta Wish? Nå er det vel slik at han skal hente seg inn litt igjen. Det har jo vært en tøff tur-retur, ikke sant, på en uke til Statene og alt dette her, avklimatisering og sånne type ting. Så nå får han vel en måneds tid hvor han kan hente seg litt inn igjen. Og så har han vel et løp på Charlottenlund, Custer Memorial. Det går vel i november-desember, tror jeg. Det er vel det som på en måte er lagt inn som en slags mulig plan, da. Så hvis hesten er fit for fight og at alt ser bra ut, så er det vel det som er den neste oppgaven for han før han går inn i vinterhvil og lader opp til en ny sesong. Det ser vi fram til.
Takk skal du ha, Espen, og til dere som ser på, takk for at dere følger oss her inne på Jokersystemet. Lykke til med alt spill denne lørdagen mot Vari Orkla Arena. God helg alle sammen.